Ikke tråkk på streken. Du husker kanskje når du var liten og for eksempel gikk på et gulv med fliser. Da var det om igjen å ikke treffe strekene, men trå på innersiden av flisen. Akkurat som i dag, barn leker ofte at det ikke er lov å tråkke på strekene mellom hellene på fortauet. Er dette bare en lek vi som barn fikk for oss, eller er opphavet noe annet? En overtro som er fra middelalderen forteller om sprekker i veier, gulv og vegger, og at det var åpninger til underverden og derfor måtte unngås. Denne overtroen var fortsatt sterk på 1800-tallet, så kanskje er det den som har blitt med oss helt til i dag? Hvem vet?